God morgen, babes, og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på min kanal. I dag så tenkte jeg det blir en liten vlogg igjen, fordi jeg skal til NRK for å filme noe greier. Og ja, hvorfor ikke bare ta opp kamera og vlogge en liten hverdagsvlogg igjen. Dere har jo sagt at dere ønsker mer av hverdagsvlogger, så her har vi en til. Men før vi går videre i dagens video og denne vloggen, så må jo du selvfølgelig ikke glemme å abonnere på kanalen min. Trykk på bjella ved siden av for å bli en del av VIP-skoden min her på YouTube. Da får du varsler hver gang jeg legger ut en video. Så trykk på bjella. Så er jeg trøtt. Jeg har akkurat våknet. Klokken er 8:50 på morgenen. Det er jo veldig nytt for meg å være våken nå, faktisk. Ja, jeg er i hvert fall oppe og nikker. Jeg skal komme meg ut døra straks. Dagens outfit. En brun body fra Chiquelle. Bukser fra... De har jeg kjøpt på... Husker ikke. Og sko. De jeg kjøpte i Spania. Dritkule. Jeg elsker de. Å nei, det var ikke fint! Men jeg rekker ikke å skifte. Ja. Ok, fuck it. Da sitter vi i make-up her. Endelig skal jeg sminke, Isabel. Ja, fy faen. Det var på tide. Det var virkelig på tide. Jeg er jo egentlig litt redd nå, fordi at jeg møter Tim Christian. Ja, vi har beef. Oi, hva er det her for noe? En overnight mask, men jeg liker å bruke det som en primer fordi den er litt klebrig, pluss at den gir fuktighet. Så vi slipper det tykke laget med fuktighetskrem, men likevel får fuktighet. Og den er klebrig, så den fester sminken. Wow. Garderoben. Jeg har fått min egen garderobe her, og besøk av Tim Christian. Spell the leash. Jeg har fått kostyme her. Sånn sykepleierkostyme, som jeg skal ha på meg. Altså, se! I'm gonna be a sexy nurse. Hallo, det er faktisk veldig gøy. Og så skal jeg ha på disse skoene, da! Ew! Ew! Se her, vet du. Så sexy nurses. Kan du hoppe ned i spagaten? Veldig bra. We've been driving around, singing songs way too loud because we wanna. Picking up our love friends, fill up the car to live best because we wanna. We wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need any. Oi! Oi, hva tror du de filmer her?
Jeg tror det er ubrukt. Ok, nå er Tim Christian og jeg på tour i NRK-bygget alene. Og vi har funnet et dritkult studio her. Oh my god! Ja, ja, skal vi filme noen YouTube-videoer her? Ja! Ok, god morgen alle sammen. Det er en ny dag, og i dag så tenkte jeg å fortsette på denne bloggen. I dag så skal jeg faktisk, og jeg gruer meg skikkelig mye til det jeg skal gjøre i dag, fordi jeg skal ta laser på tatoveringen igjen. Og altså, sist gang jeg tok laser, så det helt jævlig ut etterpå. Jeg blødde, og det var helt jævlig. Jeg kan kanskje legge inn noen klipp nå, men da advarer jeg dere, altså trigger fucking warning, fordi det der, spol over nå, hvis du ikke tåler å se blod og sånn. Vi må ha, det kommer til å renne når jeg løfter. Oh my god, au, pause. Men det var helt jævlig, og det var så vondt, og det var så vondt, så jeg håper virkelig at det ikke gjør så vondt denne gangen. Update på tatueringen da. Altså, den er helt borte noen steder. For den var jo, altså dere husker kanskje hvordan den ser ut, men den var jo helt svart liksom. Det er sånn som jeg hadde en svart runding på brystet. Jeg håper jeg er over halvveis i prosessen med laser. Jeg har jo holdt på nå dritlenge, holdt jeg på å si. Jeg har vært der sånn 7 ganger tror jeg at jeg har vært der og tatt laser. Og jeg må kanskje gjøre det mer enn 10 ganger for å få den helt vekk. Jeg gruer meg skikkelig faktisk. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily. Bare ligge på sofaen hele tiden jeg kom hjem, fordi at jeg fikk plutselig mensen. Så jeg hadde mensensmerter, og så hadde jeg vondt foran her også. Her hadde jeg fjernetatueringen, så det er litt synd på meg i dag. Nå så fant vi ut at vi har lyst til å male litt, fordi dere vet jo at kjæresten min er veldig flink til å male. Så vi skal male litt, og så har jo dere faktisk sagt at dere syntes det var gøy å se på oss male, så jeg tenkte, ok, men da kan jeg bare filme litt at vi maler nå, da.